Taxisentralen AS er Østfolds største taxisentral. Og vi har kontorer her på Rolvsøy og betjener Sarpsborg og Fredrikstad byer. Og vi kjører noe ute på Hvalerøyene. Og vi er distriktets eldste taxisentral. Vi er for tiden på utkikk etter flere sjåfører som kan kjøre enten heltid eller deltid. Og særlig etter damer, for vi har kun få damer her i butikken som er ute og kjører til daglig. For å være taxisjåfør så må du ha førerkort. Du må være over 20 år. Du må til biltilsynet og ta en teoritest og en praktisk prøve der. Og så må du ha kjøreseddel, som er en vandelsattest egentlig, hos politiet. Det som er fint med å være taxisjåfør er at du møter mange forskjellige typer mennesker, og du kan kjøre til tider på døgnet som du selv ønsker. For oss på taxisentralen så er det viktig at taxisjåfører møter opp til rett tid, at de gir kunden god service, og at det er derfor at kunden ringer oss igjen neste gang de trenger en taxi. Drosjene som kjører for taxisentralen, de er grå, og så har de et gult panser. Og det gjennomtegnes da ute i trafikken på holdeplasser og rundt, så du vet at det er taxisentralens biler, de har gult panser. Som den eldste taxisentralen i vårt kjøreområde, så er vi opptatt av at vi får våre kunder helt hjem og trygt hjem.